President, selv om jeg har litt dårlig stemme i dag, så kan jeg ikke la sjansen gå fra meg til å delta i kanskje den ene av de aller viktigste debattene som Stortinget har i denne perioden. Jeg har lyst til å starte med å gratulere Abid Raja, Hans Fredrik Grøvan, Morten Stordalen, Nikolai Astrup og samferdselsminister Ketil Solvik Olsen med et langt svangerskap, som i dag resulterer i en vellykka fødsel. NTP er et puslespill. En enorm avveining av motstridende lokale ønsker og ulik prioritering av ulike transportformer. Derfor er det en prestasjon å bli enig om en så omfattende, gjennomførbar og økonomisk ansvarlig plan som vi i dag skal vedta. De fire samarbeidspartiene har stått sammen, har forhandlet og har lagt frem tidenes NTP. 1 billion kroner til samferdsel de neste 12 årene vil fortsette det løftet denne regjeringen har foretatt. En plan som binder Norge sammen fra nord til sør, fra øst til vest. En plan som foretar den nødvendige avveining av lokale interesser med nasjonale mål. En plan som kombinerer det å komme raskt fram med hensyn til våre klimamål. En plan som satser på tradisjonell veg- og jernbaneutbygging, samtidig som et satser på fremtidens teknologi. Dette er tidenes satsing på veg og bane, og det får vi til gjennom å bygge mer og smartere, vedlikeholde bedre og få mer ut av hver krone. Problemet var jo at vi hadde for lang planleggingstid, for lang byggetid og for høye kostnader. Vi organiserte oss gammeldags, det ble bygget stykkevis og delt, og vi fikk lite igjen for de pengene som ble brukt. I flere tiår økte forfallet på veg og bane, fordi det ble brukt for lite på vedlikehold. Vi har snudd forfall til fornyelse. Utslippene fra trafikken har økt hvert eneste år, nå går de ned, men er fortsatt for høye. Men jeg skal altså prioritere 1 000 milliarder kroner de neste 12 årene til tidenes satsing. På vei, jernbanelinjer, bedre vedlikehold, store viktige prosjekt som binder landet sammen. Å bygge og binde landet sammen, redusere forfallet og bygge store viktige prosjekt i hele landet. Det skal bygges 530 kilometer med hovedsakelig ny firefelts motorvegg gjennom Nye Veier AS. Selskapet skal bygge lange strekninger billigere og raskere enn før. Vi skal investere mer enn 200 milliarder kroner i jernbanen. Det største løftet for jernbanen siden Nordlandsbanen stod ferdig i 62. Vi skal fortsette å si ja til nye ideer og bedre løsninger som gir raskere, billigere og mer effektiv utbygging. Høyre vil fortsette å modernisere der andre vil reversere. Vi ønsker å redusere utslippene betydelig fra transportsektoren gjennom å gjøre det billig, enkelt og alternativt å ta i bruk nullutslippsteknologi på veg, sjø, bane og lufta. Målet er en utslippsfri transportsektor. Vi lovde i opposisjon å øke investeringene i samferdsel. De årlige investeringene er økt med 50%, og Nasjonal transportplan er overoppfylt. Vi lovde å få mer ut av hver krone. Nye Veier AS er etablert og legger til grunn å bygge de samme vegene 20% billigere. Jernbanen er reformert og legger til grunn å bygge samme skinner 10-15% billigere. Vi tar utbyggeren tidligere med på lag for å få de gode ideene fram. Vi lovde å bidra mer til kollektiv i de store byene, slik at de kan fortsette å være en drivkraft på en miljøvennlig måte. Nå starter tidenes kollektivløft i Norge, og stadig flere tar tog, buss og bane. Men venstresiden der vil stanse vegbygging og klippe nye veger. Vi mener at Norge vil stanse om å slutte å bygge vei. På 3 prosjekt så har Nye Veier allerede spart over 3 milliarder kroner. Totalt har de et mål om å spare 30 milliarder. Dette er besparelser som AP og Senterpartiet sier nei til når det går til valg på vingeklippet Nye Veier. President, jeg har lenge vært spent på hva Arbeiderpartiet ville prioritere. Deres lokale håpefulle kandidater har krevd mer til veg og bane i alle fylker. Nå gir de svaret. Tidenes lengste ønskeliste på veg som skal forseres. De bevilger 5 milliarder, det koster 50. Forsering av ytre intercity, de bevilger 2 milliarder, det koster 30. Og lista fortsetter. AP prøver å lure velgeren, det lurer seg selv. Det er ikke klart å sette på en alternativ tabell en gang. Det skjønner jeg, det vil jo bli litt pinlig. Men etter å ha hørt Jonas Gahr Støre skjønner. Han påberoper seg tryllestaven til Harry Potter. Læregutten Harry Potter, vel å merke. Jens Stoltenbergs kalkulator er erstattet med tryllestav. Simsalabim, der kom det minst 100 nye milliarder som AP manglet for å finansiere sin plan med trylleslag. Jeg er veldig glad for de satsingene som blir gjort i mitt hjemfylke Buskerud. Ringeriksbanen skal i gang i 2021. Vi skal gå videre med Riksvei 7 og se på veipakka Hallingdal. I Drammensregionen er jeg glad for at vi nå får på plass Riksvei 23, kobling, og at vi får en parallell tunnel under Oslofjorden. Men det viktigste er å si
Endelig så kan vi si, som vi sa i opposisjon, med denne regjering så kommer du raskere frem og trygt hjem.